Det er en veldig spesiell dag i Parga i dag. Ordføreren og kommunen har bestemt at alle tavernaer må betale ekstra for å ha tak og utendørs sitteplasser da. Så i går kveld så måtte alle fjerne bord og stoler som var inne her, og her har det vært vegger imellom. Så alle har vært tvungne å fjerne bord og stoler. Og så er det nå kamp mellom ordføreren og innbyggerne i Parga. For det her kan ikke se sånn ut når turistene kommer om en uke tid. Ingen steder å sitte. I går satt vi liksom her og spiste. I går, i dag er det borte. Men det er diskuterbart. Noen tror det er bare vil vare et par timer, andre tror det kan vare i flere dager, og andre igjen tror det kan vare i 14 dager, for eksempel. Så det er veldig spennende å se hvor lenge det her varer, fordi vi har ikke noe sted å spise langs havna lenger, hvis det skal fortsette sånn. Så da får vi se. Har du fått ordnet telefonen din? Ja. Ja, så bra. Da skal vi hjem og hente litt saker, og så skal vi gå over, skal vi ta oss en tur over det fjellet, eller langs med siden der, for da kommer vi til en annen strand som heter Liknås. Så skal vi se om vi finner stien som fører til Liknås-stranden. Seriøst, se her. Det ser helt dødt ut, liksom. Her sånn var det fullt i går. Der satt vi, og der spiste vi middag. Og det er helt tomt her. Det ser helt forlatt ut. Det ser helt corny ut. Et stykke død Parga. Vi har gått... hvor langt har vi gått? 100 meter? Ja, noe sånt. Vi har gått 200 meter. Vent da. Hvis du ser her. Her er Parga. Og vi kom herfra. Så gikk vi bortover der. Og her sånn, så er det folk som er veldig usikre på hvor veien til Liknås bystjellet går hen. Men jeg fant et skilt, og jeg bestemte at den veien går her. Her er det sti. Så jeg og Emma, vi skal opp på det fjellet her nå. Og det er bratt, og det er sånn uttrykt for regn. Men vi er ved godt humør. Eller hva? Ja. Og vi tar den tiden vi trenger. Vi har hele dagen. Og her er olivenlunder. Det er oliventrær. Masse fine oliventrær. Og nydelig utsikt over Parga. Ja. Helt fantastisk. Ja, men det er ikke noe lurlunden. Man ser. Altså lurlunden. Ja. Det har gått en kilometer. En kilometer. Ja, da, vi har gått langt allerede. Prøvde å skru på den Tastic, så kanskje vi finner ut hvor langt. Ja, det, nei, vi har ikke gått en kilometer. Nei, akkurat det. Oi. Det er like greit at vi tok den turen her i dag, da, når alt er stengt omtrent. Men herregud, hvor bratt det er. Og godt. Det er ikke så skjent, det er så varmt. Ja, deilig temperatur, da. Veldig. Jeg håper det blir en bra tur. Nå er vi litt lenger opp på toppen. Vi kan se Parga der nede. Distance 3 kilometers. Duration 17 minutes 26 seconds. Vi har gått 17 minutter, men ikke 3 kilometer. Der nede er Parga by. Du ser at det er litt sånn høydeforskjell. Vi kom der nede fra, og vi skal opp. Opp her. Og det er en ting jeg vil vise dere. Det er sånne her, ja, det er jo olivenlunder her. Og her sånn er det sånne nettinger.
Sånn svarte nettingsak. Og det henger under oliventrærne, sånn at olivene kan falle ned der og ta dem imot. Så slipper de å plukke olivene en og en. Det er jo helt genialt. Det er Emma som lærte meg. Nå skal vi snart, ifølge min geografi, komme opp til en liten kirke som heter Hagia Eleni. Men jeg tror det er fortsatt et stykke igjen. Se her. Her er det mer oliventrær. Det er masse oliventrær her. Bare oliventrær. Det er fint. Og en deilig, deilig dag å gå tur på. For det er ikke det er sånn behagelig temperatur. Og så småregner det litt, så det er bare sånn svalt. Det blir kjøl, da. Ja. Det slipper svett, ass. Ja. Lovely. Det er bra. Da er vi oppe på toppen ved Hagia Eleni-kirken. Og det er kjempefint her. Vi kom opp fra den lille stien der. Og det er så utrolig koselig her oppe. Se den flotte utsikten. Her er Parga. Som du sikkert skjønner. Og det er litt sånn fryktelig dårlig vær der borte, så vi er spent på om det... Jeg tror det begynner å regne hvert øyeblikk nå. Det regner, ja. Ja, men jeg tror det begynner å regne ordentlig mye, liksom. Ja. Det torner borti... Altså, nå ser du ingenting. Nei. Og det kommer bare nærmere og nærmere. Mm. Så det er veldig spennende. Kanskje vi bare skal sitte her? Nei, vi går ned til sanden. Ok. Eller? Nå begynner det å regne skikkelig. Yes. Jo, du kan også bare regnjakke. Ok. Det finnes inget dårlig veder, bare dårlige kleder. Ja. Og så startet det å pøseregne. Hallo. Hallo. Ok, nå har vi vært, kanskje, hvor lenge satt vi der? 20 minutter. Ja, vi har sittet i et kvarter, 20 minutter, inne i Hagia Eleni-kirken, og snakket med et nederlandsk par, som har vært her i 3 dager, er på ferie. Men det slutter liksom ikke å regne, så vi gidder ikke å vente lenger. Vi skal finne Lichnos-stranden. Det er målet for dagen, å finne den. Så vi får bare gå i regnvær. Det eneste som er litt synd nå er at det er glatt. Det er glatt på bakken. Men, men. Vet du, her går det ganske bratt ned. Her er det... Det er ikke langt her, og havet er der nede. Og her er det veldig fint søppel. Vi kom der oppe fra. Det er ganske bratt her også. Men vi er på vei ned igjen. Vi har startet nedstigningen. Vi fant Lichnos. Woohoo! Det er bare at den er der nede. Og vi er her oppe. Men det var så fint. Bortsett fra at det regner da. Se, jeg ser en bild på oss også. Ja, jeg filmer det, men det... Nei, det var... den dog igjen. Ok. Den døde. Du kan få, hvis du gjør sånn her. Hallo. Hallo. Kan du få et bilde av meg? Ja, just det. Ja. Ingen problem. Gud, det var fint å være her. Åh, ja, kjempefint. Jeg blir så språkskadet jeg når jeg er sammen med svensker og dansker også. Det er helt sikkert. Seriøst, bare se nedover her. Det er så fint. Olivenlunder overalt. Oppe og nede. Og rundt oss. Emma, vent! Nei. Vi gikk omvei. Her, hører du biler? Ja, da er vi på riktig vei. Vi følte det. Vi kom rundt toppen. Over toppen. Og så stranda. Hører du? Der er hovedveien. Så gikk vi ned et stykke. Så begynte det å gå opp igjen. Det føltes så unaturlig å gå opp igjen og tilbake på en måte. Så vi tok en liten avstikker ned mot stranda da, som føltes veldig naturlig akkurat der og da.
Men det skulle vi ikke gjort, for det var en privat olivenlund. Og det var ikke riktig vei, så det var bomtur, blindvei. Vi måtte gå opp igjen. Åh, det ble litt oppgitt. Ah, deilig å være fremme. Åh, vi ble kjørt av, vet du hva han heter? Vet du hva han heter? Nei, Kostas kanskje. Kostas kanskje, ja. Vi vet ikke hva han heter. Men i hvert fall, vi fant et av våre hoteller. Og fikk ta en kopp kaffe. Det var kjempekoselig og kjempedeilig med en varm kopp kaffe. Vi har gått over den åsen der. På andre siden av den åsen der, så ligger Parga. Så vi har gått over her, og rett oppi lia her så ligger Bella Vista Hotel. Der har vi vært. Og nå er vi på Lyknastranda. Og her var det kjempefint. Det er sånn småsteiner her. Småsteinstrand. Så karen kommer og henter oss om 15 minutter. Så skulle han kjøre oss tilbake til Parga. Han skulle det. Ja, han sa det. Tror du det? Ja, jeg håper det også. Jeg er så ikke klar for å gå tilbake igjen der vi kom fra. Jeg har ikke lyst. Men her var det så utrolig fint da. Det er ingen solsenger enda. De kommer nå i begynnelsen av mai. Og så er det ingen tavernar som er oppe enda. Alt er stengt. Men det åpner vel etter hvert. Om en uke eller to, tenker jeg. Det begynner å bli bra. Yes, da har vi vært på Lyknås. Ja, det har vi. High five. Ja. High five. Jep, da har vi fått erfare at 15 minutter for en greker, det er ikke 15 minutter for en skandinaver. Jeg tror det har gått en halvtime nå. Tror du, Emma? Ja, jeg tror det. Det kan stemme. Så vi har begynt å gå opp til hotellet hans, faktisk. Det er bare 700 meter, men bakken er brattere enn bratt. Det er jo det er nok mer enn kilometer, ja. Du har rett. Det er så sinnssykt bratt her, jeg fatter ikke. Men der er i hvert fall den åsen vi gikk over i stad. Så det er uaktuelt å gå over den åsen tilbake igjen til Parga. Vi tenkte nå går vi opp til hotellet hans. Og i verste fall så får vi bestille en taxi tilbake. Om han ikke vil kjøre oss. Det hørtes ut som han skulle kjøre oss da. Men ja, vi har i hvert fall sett Lyknås. Og vi har plukket en sitron. Det lukter veldig godt. Men jeg tror ikke den er ferdig. Nei. Så vi dropper å spise den. Men det er veldig fint her da. Ja, gud, ja. Kjempefint. Men det er så utrolig rart, fordi alt er stengt. Alt er helt dødt. Det er nesten en sånn spøkelseslandsby. Altså, det kan bli bare sånn skillnad om en måned. Ja, stor forskjell, ja. Om en måned så er det liksom helt annerledes. Det bare kryr av turister og liv og sol og... Ja! Hva sier du det? Hæ? Sier du virkelig det? Hei. Hei. Kommer du på besøk? Ja. Kommer du på besøk? Ja. Så koselig da. Ja, det var koselig. Du har sikkert ikke med deg lopper og lus da. Nei, har ikke med lopper og lus. Hæ? Har du det? Har du det, Lyd? Hæ? Han er, i dag morges, så hørte han at jeg sto opp, og så hørte jeg han på utsida av inngangsdøra. Stod og mjeva og skrek og bare mi, mi, mi. Han skulle inn da, vet du, og kose. Ja, han pleier å ligge på stolen til naboen. Men, du, jeg kjenner at du har ikke helt ren pels, tror jeg. Nei, jeg tror ikke du har det. Du er veldig nysgjerrig da. Yes, da har vi kommet oss vel hjem, og vi har fått sitte på med han Bella Vista Hotel-karen. Han kjørte oss tilbake til Parga. Det er fin, du er pissen. Au!
Ikke bit meg. Du må glemme. Au! Han biter. Han vil at jeg skal kose. Så han kjørte oss tilbake til Parga. Nei. Han går ut igjen. Han kjørte oss tilbake igjen til byen. Og det var kjempesnilt, for vi er våte og kalde og sultne og trøtte. Så det var veldig godt. Nå skal vi ta en varm dusj, og så skal jeg ned og spise middag med de andre. Jeg har fått noen spørsmål av dere, og det takker jeg veldig for. Det er noen av dere som har spurt meg om jeg bor her alene. Og det gjør jeg. Jeg bor her helt alene, selv om jeg har to senger. Men det her er helt alene mitt. Og jeg har også fått spørsmål om jeg kanskje føler meg litt ensom. Og det gjør jeg innimellom. Når jeg er, egentlig mest når jeg er hjemme, fordi at jeg ikke har internett hjemme. Men nå står noen skriker på utsiden. Men når jeg er sammen med de andre, da føler jeg meg ikke så veldig ensom. Så det er kun når jeg er hjemme, og, men jeg er jo nesten aldri hjemme. Jeg prøver minst å være hjemme minst mulig, egentlig. Men ja, jeg har ikke fått kjenne den ordentlige ensomheten enda, fordi det har skjedd så mye hver dag. Og så lenge jeg har internett, så føler jeg meg ikke egentlig så veldig ensom lenger. Så det er bra. Ja, det var dagen i dag. Det var veldig hyggelig å kunne få være med, eller få vise dere. For jeg tenker som så at før gjestene kommer, så er det vel bare for meg å filme og vise dere alt jeg kan. Og når gjestene kommer, så får jeg jo ikke filme så veldig mye, for da blir jeg oppfattet litt feil, tror jeg. Så de første gjestene kommer 5. mai. Da kommer det et fly fra Norge, første fly. Så 5. mai er vi i full gang. Nå er det 28. april, så det er et par dager igjen å bli kjent med byen på. Men fortsett å stille spørsmål, og gi meg gjerne tilbakemeldinger på det dere ser og det dere... Ja, om det er noe dere lurer på, så vil jeg vite det. Og hvis det er noe jeg kan gjøre for å forenkle det for dere, eller som dere har lyst til at jeg skal gjøre, så vil jeg at dere skal si fra, for at jeg vil gjerne holde kontakten med dere der hjemme. Det synes jeg er veldig koselig. Og jeg savner dere, som sagt, veldig masse. Jeg er veldig glad for at dere følger med, for det synes jeg er utrolig kult. Så, det var i dag. Takk for i dag. Da ses vi kanskje igjen i morgen. Ha det bra!